figlio, papà, per non mi sentiva. Tror du det? Ja. Å, må aluminium! Enda en gang! Nå det verdens beste! Vet du hva det da? En gang til personen. Oh my god. Det er kaldt på beina, så du røser jo litt i bilen. Det er dårlig, det er ikke. Ja, det er så dårlig skuldt, og det er jo litt dårlig. Helt ned så er det dårlig blodårløp.